Nam Fatai her. Hm? Ja, flott. Da er du førstemann på plass her som representant for ungdommene. Du er kurder, er det jeg vet. Og har vel da en del synspunkter på ting som er relevant for den problemstillingen vi holder på med. Så det er ordet ditt. Da kan du ta den, hvis ikke du vil snakke rett inn i den, eller? Du gjør det? Rett, ok. Hei. Jeg heter Naman Fatahi og kommer fra Kurdistan i Iran. Jeg bor i Bærum og blir 17 år i morgen. Jeg er her for å fortelle om det å være innvandrerungdom. Nå skal jeg begynne med å fortelle min historie. Jeg kom til Norge for 4 år siden. Jeg bodde i Irak, og vi måtte flykte i 1998. Det var på grunn av omstendighetene i landet. Alt ble veldig mye dyrere, og boforholdene var elendige. Alle sov på samme rom, 8 stykker. Det var ikke trygt for meg og min familie til å oppholde oss der mer, på grunn av krig. Det var FN som hjalp oss med å få oppholdstillatelse. Faren min opplevde krigen sterkt, og ville ikke at hans barn skulle vokse opp under slike forhold. Han ville at barna hans skulle få et godt liv, gå på skole og bli noe. Det vi hadde på oss av klær pluss gaver til familie vi skulle treffe i Norge, var alt vi tok med oss da vi dro. Det var bestemor, bestefar, far, mor og 5 søsken som reiste. Bestemor var rett for å fly. Hun ville helst ha drosjet til Norge. Pappa lurte henne. Han sa at vi skulle ta bussen. Vi gikk inn i flyet gjennom en sluse, så bestemor så ikke flyet og trodde at det var en buss. På flyplassen i Norge ble vi møtt av familie og venner. Det var 25. mars 1998. Det var kaldt og det snødde. Og det var første gang i mitt liv jeg så snø. Vi var kjempeglade for at vi så familie og venner igjen. Jeg hadde ikke sett familien min siden jeg var 6 år. Onkel kjørte oss hjem til seg. Først spiste vi, og så var det fest om kvelden. Vi bodde hjemme hos onkel 12 dager. Etter det fant vi leilighet i Bærum, og så flytta vi for oss selv. Vi fikk masse hjelp av onkel. Han kunne språket og har vært i Norge siden 1991. Han var med oss den første skoledagen. Jeg begynte i innføringsklassen for å lære norsk. Alle flyktninger og innvandrere barn som kommer til Bærum begynner først i innføringsklassen for å lære språket, før de begynner på vanlig norsk skole. Jeg gikk der ca. 2 år før jeg begynte på norsk skole i 9. klasse. Nå bor jeg i Norge trygt som innvandrer. Etter en måned fylte jeg 13 år og ble innvandrerungdom. Den første vennen jeg fikk var en iraner. Vi ble kjent i innføringsklassen. Hun gikk på ungdomsskolen, den ligger rett ved innføringsklassen. Dette er en av mine nærmeste gode venner i dag også. Da jeg begynte på norsk skole, fikk jeg også mange norske venner. Første gang jeg var i et norsk hjem, var jeg med en klassevenninne. Det første som slo meg, var at det var så masse ting overalt. Jeg synes det så ut som et museum. Ikke fordi det ikke er fint, men det var så uvant for meg. Hjemme hos oss er det mindre ting. De norske vennene mine fikk lov litt mer enn meg. Mamma og pappa er nok strengere enn norske foreldre. Men vi ungdommer følte ingen forskjell, og var helt på nytte uansett hvor i verden vi kommer fra. Ungdom er ungdom. Jentene er opptatt av det samme ting verden over. Uansett hvor vi kommer fra, gleden og sorgen er den samme. Jeg er heldig som har oppgående foreldre som gir meg frihet under ansvar, men jeg kjenner mange jenter som har det veldig strengt i forhold til norske jenter. Det er på grunn av foreldrene deres. De tenker på at barna skal gå på skole, lære, lese og skrive, og det er nok for mange foreldre. Da kan man få seg en jobb og gifte seg.
De tenker ikke på utdannelse og barnas fremtid. Mange voksne tenker også at de er bare på besøk i Norge. Noen er nok redde for at barna deres skal bli for norske og lære seg dårlige vaner. En del innvandrerforeldre har sterke fordommer mot norske ungdommer og deres levemåte. De tenker ikke at de bor her og skal leve godt. Jeg synes det er viktig for barn å lære noe, se hvordan verden er og bli noe for seg selv. Jeg har vært på asylmottaket på Tanum og har pratet med 5 gutter fra 4 forskjellige land. Kurdistan, Iran, Afghanistan og Sri Lanka. De har vært i Norge ca. 3 måneder. Jeg ville høre dem hvordan de opplever å være helt nye i Norge. De kunne lite norsk, men vi kunne kommunisere på persisk og kurdisk som jeg behersker. Jeg hadde litt problemer med å prate med han ene som kom fra Sri Lanka. Jeg kan ikke prate tamilsk også. Men heldigvis han hadde storebroren sin på besøk. Storebroren bor i Oslo og har vært i Norge i 5 år. Det jeg har pratet med de gutta om, var om hvordan det er å være ny og ung i Norge. Her er en gutt på 18 år. Jeg kommer fra Kurdistan i Irak og har vært i Norge ca. 3 måneder. Jeg har en familie her, men jeg vet ikke hvor de bor. Jeg prøver å finne dem, men det er ikke så lett. Jeg har ikke fått snakket med politiet ennå, og jeg vet ikke om jeg kan bo her i Norge eller ikke. Jeg liker meg godt her og synes at det er et kjempefint land. Jeg håper jeg kan få oppholdstillatelse. Jeg vil leve her i frihet og komme til Norge på grunn av omstendighetene i Kurdistan i Irak. Alle de gutta jeg pratet med var nesten like gamle. Alle sammen hadde en grunn til at de kom til Norge. Det var på grunn av krig og at det ikke var trygt for dem til å oppholde seg i landet sitt. Noen av dem har ikke noe familie her. Ingen av gutta har fått oppholdstillatelse ennå. Forebyggende arbeid rundt barn og unge. Hva som er viktig rundt det. Jeg mener barn og unge skal ha det trygt, godt med det de får. Nok mat, søvn, drikke og varme pluss kjærlighet. En trygg god oppvekst kan hjelpeapparatet bidra med. Trygghet er det viktigste i barn- og ungdomstiden. Det trenger man hele veien. Men i ungdomstiden blir de fleste påvirket av hverandre. De ser på TV og vil være med på det som skjer, og har mange forbilder å se opp til. Det er mye press på hvordan man skal se ut og hvordan man skal oppføre seg. Dette er tøft å leve opp til, synes jeg. Det er viktig at de unge blir tatt godt vare på, og at de har gode voksne å snakke med. Voksne som kan hjelpe dem med å snakke ut, ikke presse dem, men snakke rolig opp i en avslappende måte. I Sandvika har vi en ungdomssenter som heter Erken. Her møtes ungdommer fra mange land. Det finnes ulike aktiviteter og flere voksne å snakke med. Mange innvandrerungdommer har nok større problemer med å snakke med sine foreldre enn de norske ungdommer her. Dette har nok mye med kulturforskjeller å gjøre. Derfor er et sted som Erken viktig. En annen ting er viktig er at norsk undervisning blir bedre, slik at elevene er bedre forberedt til å begynne i norsk skole. For mange er det altfor kort tid de får i innføringsklassen før de må inn i norsk skole. Her må det tas hensyn til det enkelte elev. Mange trenger mye lengre tid før de er klare til å begynne i norsk skole. Det er lett å skulke når man ikke henger med, og det kan fort føre til store problemer. Det ene tar det andre. Mange sliter med selvtilliten. Hva kan hjelpeapparatet gjøre? Det er å snakke med dem. Mange ungdommer vil ikke bli pratet til i dag. De tror at de kan gjøre akkurat det de vil. Selvfølgelig kan de gjøre det de vil, bare de ikke går over streken. Gode voksne personer som har tid og tålmodighet til å snakke slik at det kan bli et tillitsforhold, er et viktig tiltak.
Mange har ingen å snakke med. Det kan virke som at norske ungdommer har flere hobbyer og er mer engasjert i ting etter skoletid enn innvandrere. Dette kan ha flere grunner. En er at det stilles streng krav til å bidra hjemme. Og mange har lite med fritid. Her trengs det for eksempel mer kontakt mellom lærere og foreldre. Og hjelp til å vise foreldre at barna har godt av å komme seg ut av huset og drive med aktiviteter utenom skolen. Mange innvandrerungdommer trenger hjelp til å tilrette lag, til å bli kjent med fritidstilbudene som finnes. Vi er mange ungdommer her i Norge, og vi har kommet for å bli. Vi ønsker å bli godt integrert i det norske samfunnet, men også for å være oss selv og ta vare på vår egen kultur. Takk for meg. Da sier vi takk til deg. Jeg tror du kan komme og sette deg her så lenge, fordi vi skal ha noen flere innslag og kanskje ha en spørsmål til deg til slutt. Du må ikke forsvinne. Takk til deg. Da har vi neste representant for ungdommene er da Marianne Bråten, som kommer fra elevorganisasjonen Lille Forste Studio, eller elevorganisasjonen som måtte han. Nei, men det er elevorganisasjonen. Vær så god. Du er sånn og går litt rundt med, ja. Det skal jeg finne. Du vet hvordan du er, eller du prøver i hvert fall å finne det ut, men du får ikke alltid lov til å være der på grunn av de forutsetningene som ligger rundt deg. Når du er ungdom, så er hverdagen fullt med oppturer, nedturer. Mesteparten av tiden de oppholder deg på skolen. Det er da du treffer alle vennene dine. Det er da du skal lære hva du skal jobbe med resten av livet. Og det er da du får impulser. Ungdom tenker omtrent på de samme tingene som voksne. Vi tenker på dem her rundt oss, familien vår. Vi tenker på fremtiden. Og vi lurer på hva som kommer til å skje de neste årene. På samme måte som det ikke. Når vi er bekymret, så er vi bekymret for de samme tingene som det ikke. Og når vi har lyst til å være med og bestemme, så har vi lyst til å være med og bestemme de samme tingene som det ikke. Når elevorganisasjonen sier at vi vil ha stemmerett for 16-åringer, så er det ikke bare for det at det er viktig at alle grupper er med for å bestemme, uansett kjønn, uansett geografi, hvordan de kommer fra, uansett kulturell bakgrunn, eller alder. Når du er 16 år, så er du lov å bestemme over kroppen din. Du har lov å sette grensene dine, men du skal ikke få lov til å være med og sette grensene for samfunnet. Vi synes det er urettferdig. Vi har også lyst til å være med og bestemme. Tilbake igjen til det å være ungdom. Vi har et prosjekt som heter Splitter Naken, som handler om å være ungdom med oppturer og nedturer, positive og negative impulser som skjer. Og i det samfunnet som skolen har, som er et konkurransesamfunn, der karakterer måler lykke, så skaper du et press. Og spiraler blir til streker. Vi har ikke lyst til å være streker. Hvordan kan vi gjøre noe med dette? Hvordan kan vi gjøre noe med problemene som alle vet om, men som ingen ser? Og som ingen gjør noe med? Vi kan kanskje fjerne karakterene.
kjempe på suvereniteten av dem. Ikke la et tall få lov til å bestemme hvem jeg og hva jeg kan. Gi meg en tilbakemelding. Fortell hva jeg gjorde bra, og fortell hva jeg gjorde dårlig. Sånn å være som foreldre, du må gi en tilbakemelding, ikke kun en reaksjon. Du må fortelle, dette var kanskje ikke skalt. Kanskje du gjorde noe bra. Selv om resultatet ikke ble sånn som du skulle ønske at det var. Hva kan mer til skolen da? Kanskje du kan få en miljøarbeidere? En sivilarbeidere som kan være med og starte opp engasjement blant ungdommene? En sivilarbeider som ikke er lærer, som ikke skal sette karakterer på deg. Som ikke skal fortelle deg hva du gjør galt, men som skal være med og få deg til å engasjere deg. Kanskje da hadde vært en idé. Del opp rådgivningstjenester. Men vil du ikke ha rådgivningstjenester som da du går og har den samme personen som kan være læreren din? Han kan fortelle deg om utdanningsmulighetene dine. Og han kan snakke med deg om dine personlige problemer. Men jeg har lyst til å ha det litt delt. Når jeg har lyst til å fortelle folk at jeg ikke har det så bra, så har jeg ikke lyst til at den personen skal sette karakterer på mine oppgaver etterpå. Halvparten av eleverne tør ikke gå til lærerne sine med sine problemer, fordi at de er livredde for at da skal de få veie ut på karakteren. Skal det være nødvendig? Skal det hindre deg å snakke med en voksen person om dine problemer, bare fordi at du er redd for at de skal gjøre noe med karakteren din etterpå? Burde ikke heller spille positivt inn hvis en elev faktisk tør å komme og si at jeg har ikke det så bra? Og hvorfor er det sånn at hvis du knekker en fot i en fotballkamp, du er et kretsmesterskap, du er keeper, det skjer et skudd, du hopper av gårde, fanger ballen, krasjer i stolpen og brekker foten. Dagen etterpå så skjer du på skolen, med en gipset fot. Og alle sammen sier, ah, du er helten vår, liksom. Du redder laget. Og de skriver masse helsinger på gipsen, der det står, jeg står på, pass opp for stolpen neste gang. Liksom. Hvorfor går det bra? Hvorfor er ikke det en svakhet å ha en knekt fot? Men det er en svakhet hvis jeg har kjærlighetssorg. Eller hvis jeg har dårlig selvtillit. Eller hvis jeg tror at jeg absolutt ikke er god til noe som helst. Da er det en svakhet. Det er ingen som klapper meg på ryggen og sier, jeg står på, liksom. Jeg ser opp til deg, for da du er dyktig. Hvorfor er det så mye vanskeligere å si sånne ting? En ting er nødt til å advare deg mot, det er å ta i bruk midler som for eksempel vektere eller urinprøvstesting av elever, forhold til narkotika, sånne ting, voldproblematikk. Ikke ta i bruk sånne midler. Tenk på de personene som kommer på skolen den dagen og plutselig må ta en blodprøve, for at noen på skolen deres har tatt narkotika. Og så må jeg ta en blodprøve. For at ingen stoler på meg når jeg sier at nei, men jeg har ikke tatt narkotika. Jeg er ikke mange til å gjøre det heller. Og likevel så må jeg ta den blodprøven. Tenk hvis det hadde gjort det på deres arbeidsplass. Det hadde ikke føltes helt bra. Siste tingen, det er å sette i gang med informasjons- og tiltakskampanjer. Dra med deg elevene og få med deg elevene til å starte opp sin egen ting. For det er til å gjøre deres greie. Ungdom er engasjert i musikk, starte opp et rockeband, få ut en CD, hente inn klovner i kamp. Det er jobben mot rus. Av og til så er det med oss på konferanser, og de har hatt konserter for elevene med oss. Vi er en kjempeinnsats. Musikken er faktisk 93% av ungdom ifølge en undersøkelse som var gjort i høst, er de som har størst innvirkning på livet til ungdom. Både når det gjelder kle, oppførsel, måten du snakker på, og hva du snakker om. Det er faktisk musikk. Det er ikke skole. Det er ikke foreldre. Det er musikk. Kanskje vi har kunnet gjort et forsøk der. Da sier vi takk til Marianne Bråten også. Da tror jeg vi tar en stol til deg, og en stol til deg, og så gir vi salen anledning til å stille noen spørsmål. Vi skulle hatt en tredje ungdom her, men har dessverre fått forfall, så vi har litt mer tid enn vi hadde tenkt. Så vi håper at vi kan få noen kommentarer, og ikke minst spørsmål. Det er dere som sitter med problemene ute i bursen, som nå har anledning til å grille noen som ikke har kommet til dere som klienter ennå. Den anledningen må dere bruke.
Kanskje Kåre Nygaard kan starte opp? Jeg synes det var fantastisk å høre på det, og jeg fikk tårer i øynene. Jeg ble veldig når begge to beskrev sin historie, og ikke minst, du hadde også litt sånn flotte, utfordrende spørsmål til oss voksne. Hva er det for noe som dere kan eventuelt bidra med, sånn at vi voksne kan enda mer skjønne den verden dere lever i, og være interessert i å ta del i deres verden på en annen måte. Jeg kan huske veldig godt, nok en gang min mor, hun var ikke noe særlig glad i Elvis Presley, men jeg kan huske den dagen hun kom inn og sa, jeg vet ikke om jeg husker den, are you lonesome tonight? Så kom hun nemlig inn og sa, Kåre, er det Elvis? Ja, sa jeg. Og da, ja, men den var fin. Da satt jeg på den plata faktisk hver dag i 14 dager. Så det har noe med at på en eller annen måte, og så skal vi voksne til å kunne vettes opp overfor ungdommens liv, og fordel i det, og bygge rik av det. Skjønner du det? Ja, hvordan? Det er det samme tingene som alle har sagt tidligere, at det er det å stille spørsmål og være vennlig, men sånn som når din mor kom inn og sa at hei, den sangen synes jeg er bra, så kan det også hende at gjerne dine barn har sneket i de CD-hylla. Og da kan du kanskje komme med en kommentar og si at så kult at du synes at den var bra. At du gjerne går den veien også, at det ikke bare er at du trenger å like de tingene som ungene dine liker, men at når du legger merke til at de liker noe som du gjør, og at de har noen felles interesse med deg, at du da henger deg opp i deg. Ja. Der har vi fra barneombudet. Ja. Skal jeg bruke den mikrofonen, kanskje, så... Vi kan sende den her ut for lenge, så. Vi kan ta den, du. Jeg skal ikke snakke. Da kan dere ha den så lenge, i stedet for å få fortsatt. Ja. Kan vi sende den andre rundt i salen? Ja. Altså, jeg bare tenker på det dere sa om begge to med å ha voksne som er gode å snakke med, og som har tid og tålmodighet til å lytte, og det hvordan hvem disse menneskene skal være, at det ikke nødvendigvis bør være læreren, for eksempel, at det gjerne kan splittes opp. Så jeg bare lurte på om dere hadde noe mer å si om hvordan, altså, hvor skulle de menneskene være hen, liksom, for at det skal være lett å henvende seg til dem og få kontakt med dem og kunne bruke dem. Hvis dere skjønte hva jeg mente av denne sagt. Ja, det finnes jo erken der det er mange voksne der man kan prate med. For eksempel, det trenger ikke å være bare lærer. Det kan være helsesøster. Det kan være psykolog. Som på en ungdomskaffe, liksom. Ja. Ja, og så vil vi tilbake igjen til evinnelige miljøarbeidere, eller sivilarbeidere, som kan starte opp temadager. Dra i gang konserter og så videre, som gjerne kan være henger opp på skolen, som har et fast hovedkvarter der folk kan komme inn og snakke med deg hvis du vil. Da har vi en bak i salen. Jeg synes det var veldig moro det du sa om miljøarbeidet. Det har vi erfaring med. Det er veldig bra virkelig på ungdomsskole. Vi har også innført det på barneskole i verden og sette med miljøarbeidet. Og jeg ser på det som oppleksjett er at de viktigste forebyggende tiltakene gjør er å ha miljøarbeid på ungdomsskolene. Og akkurat som du sier, det har en person på skolen som står utenfor noen av de andre rammene. Det er også interessant for meg som fagperson å høre at vi setter spørsmålstegn på at en rådgiver har flere funksjoner på skolen. Jeg har også ansvar på PP-tjenester, men den sammenhengen har diskutert her var noen steder. En gammel modell for PP-rådgiver er rådgiver og sosiallærer og lærer av flere funksjoner på samme skole. Og denne praksingen og refleksjonen hadde på det der med å på en sted skal si de være personlig om for neste år som skal ha seg noen karakter på det. Det skal jeg ta meg tilbake til mine folk som har noen penger å innføre denne debatten. Ja, altså, de tingene som jeg snakker, det er på bakgrunn av en politikk som jeg vet er på årsmøter. Og da har vi i hvert fall 400-500 elever som er til stede der.
For det blir jo sagt, vi har 135.000 medlemmer, men alle der har selvfølgelig ikke medvirket. Vi skulle ønske at det hadde vært sånn, men de har ikke vært med å utforme politikken alle sammen. Men vi har i hvert fall omtrent 500 som direkte har vært med. Er det snart slik at læreren er den minst viktige i skolen? Jeg var fristet til å, krangle litt på det der med den læreren som... at man ikke kan gå til læreren og snakke fortrolig, fordi da det er den som skal sette karakter. Da er det da en vei med det systemet at, den der, altså at det er for mye karaktersetting. Fordi hvis det er slik, og nå setter jeg litt på spissen og prøver å snu litt rundt igjen. Hvis det er slik at vi må ha andre spesialister inn for å få til fortroligheten, for å få til nærheten til elever og til barn og unge som trenger det. Mens læreren bare kan læreren drive med sine ting, og sette karakterer og drive med liksom det spesielle som har med undervisning å gjøre. Da føler jeg, sånn som vi snakker om, at vi er litt ute på villeveier også. Men hva mener dere om det? Ja, vi vil selvfølgelig at læreren skal ha en sterk rolle. Og vi vil jo ha læreren som en veileder. På den måten at du ikke skal bare gi de konkrete svarene, sånn som spiralen som er vist i sted, som er utstrekt. Hvis jeg skulle tatt dette her på en undervisningstime, så skulle jeg selvfølgelig aldri ha skrevet en spiral i strekk under. Da er det lærerens oppgave til å få eleven til å spørre om, er det en spiral? Og at du skal stille de riktige spørsmålene for å få folk til å skjønne hva du egentlig mener. Sånn ønsker vi at læreren skal oppdra. Vi ønsker også at læreren skal være med og ha en fortrolig dialog med elevene. Men det må være opp til eleven. Og eleven må ha andre muligheter, for det er ikke alle som klarer å ha både en person som skal sette karakter på dem, på en måte som jeg ikke synes fungerer bra nok uansett. Mentalvurdering. Når du da skal være grunnlegger for om du ikke er med på skole eller ikke, det er ikke en vurdering som forklarer hva du kan, men et tall som er vilkårlig, egentlig. Og så lenge den karaktersettingen fungerer sånn, så er det umulig å ha den samme personen som skal sette karakter. For at uansett så vil du føle deg som at kanskje det var for at de sa at de ikke har det så bra. At de får en dårlig karakter. Eller for at de er plagsomme i timene. Er vi ikke litt inne på det som Hovet trakk frem som et problem, nemlig at det er så veldig oppsplittet ansvarsforhold. Altså hvis alle skal ha hver sin nisje, så blir det liksom, det er ikke mitt ansvar. Han refererte noen ungdommer som da var problemungdom, som da etter en stund hadde en mappe med alle de som de i den forbindelse hadde vært i kontakt med. Og alle kunne bare henvise videre til neste. For det var ingen som hadde noe totalansvar. Og hvis du skal ha da alt for mange oppstykkete funksjoner også i en skolesammenheng, så blir det jo sånn som det du var inne på også, at det blir kanskje ikke riktig det heller. Jeg er som i ansvarspulverisering, men da er det jo opp til folk å virkelig klarlegge hvilke oppgaver de har, sånn at det ikke er mulig å gjøre sånn. For hvis du har en veldig god organisering av opplegget, så er det ikke mulig å få det til, på en sånn måte. Det handler om organisering, på akkurat samme måte som i helsesektoren, så handler det også om organisering. Takk dere begge for veldig gode innlegg forresten, og veldig viktige poenger som kom frem. Jeg synes det siste der var absolutt et veldig, veldig godt takpoeng. Og jeg tror jeg kunne tenke meg å kommentere akkurat litt det med læreren og fortrolighet og sånne ting. Altså jeg tror dette på en måte viser at det er noen, livet har forskjellige sfærer. Og det er noen sfærer som er mer private, som hører hjemme andre steder, og som ikke bør være for nær de mer hverdagslige sfærene, og sånn er det. Det er noe av menneskets natur på en måte. Så det som er... Noe av utfordringen, tror jeg, det er å finne en passende grad av nærhet. Altså, det var derfor jeg spurte hvor dere mente at de menneskene burde være på en måte. For jeg tror ikke de bør ikke være for nær hverdagen, men heller ikke for langt unna. Det gjelder å finne liksom passe avstanden, og så finne hvordan roller kan kombineres og ikke kan kombineres. Jeg tror jeg er veldig enig med deg i det at det gjelder å klargjøre ansvarsforhold for å ikke kunne pulverisere. For at hvis alle... Hvis alle har like mye og samme type ansvar, så blir det lett alle og ingen. Men hvis det er en klar avgrensning, så blir det noen som må forankre noe spesielt. Men det skal jeg si mye mer om i morgen. Da har vi en der borte som...
Jeg tror egentlig at den parallellen som du sier, at det er ikke så lett å komme med dine personlige problemer til læreren, fordi at læreren skal sette karakter, kan egentlig trekkes ganske lett inn til arbeidslivet for voksne. Det, hvis du har et personlig problem, så er det ikke nødvendigvis den letteste som første du tenker å gå på er til sjefen din. Fordi at da kan sjefen i neste øyeblikk stille mistillit til deg. Da har du også behov for å prate om det med en annen enn akkurat den sjefen. Det er i hvert fall få arbeidsplasser, tror jeg, som det er så åpent forhold at det er helt greit å bare gå rett til sjefen og si at nå mestrer ikke jeg akkurat dette her, og jeg har litt problemer med sånn og slik, uten at det får konsekvenser for deg. Jeg tror det er en ganske naturlig parallell. Noen flere kommentarer fra... Ja, der har vi en der oppe. Jeg tenker at Nava, du nevnte det med at du tror at innvandrerbarn ofte har mye strengere hjemmeforhold enn hva norske barn har. Det vet ikke det inntrykk, sa du. Kanskje litt vanskelig spørsmål for deg å svare på, men hvordan, har du noen tips om hvordan vi som voksne arbeider i ungdomsmiljøet skal forholde seg til innvandrere på nivå dine? For å demte den konflikten som dere som ungdom står i. Det er et kjempestort spørsmål, jeg vet det, men... Ja, men problemet er jo ikke dere, det er jo foreldrene deres, liksom. Men da burde vi nesten få en kommunikasjon med dem, og hvordan får vi til det? Spør foreldrene. Det var jo på en av disse overheadene i et av de tidligere foredragene, siden vi tross alt har en representant for innvandrerungdom her, da, refererte dette med at en del problemer er jo noe mer uttalt i innvandrerungdomsgruppen enn i den norske gruppen, blant annet dette med voldelig atferd. Det kunne vært interessant å høre litt fra deg som innvandrer, hva du ser på som problemet, og hva som kan være en tilnærmingsmåte i forebyggende. Det er litt for lettvint å bare si ta kontakt med mor og far. Det må være andre ting som også kan diskuteres. Vet ikke om du har, om dere innvandrerungdommer snakker noe om den typen ting? Om dere har, hva skal jeg si, synspunkter på hva andre bør gjøre, hvilke tiltak dere savner, eller hva dere savner å kunne gjøre selv fordi dere ikke har ressurser til det, eller det var... Kan du si noe om det? Altså, du sier at det er kulturelle forskjeller, og så er det mor og far. Ja. Men det er liksom ikke, man kommer ikke noe videre bare med det. Det er som de fleste ungdommer får ikke lov til de meste, liksom. Bare fordi de er muslimer. For eksempel, jentene får ikke lov å gå ut om kvelden, fordi jeg er jenter. Blir guttene voldelige av det? Guttene er gutter, de kan høre hva de vil si i følgende, liksom. De tenker sånn gammeldags, liksom. De tenker ikke, ja. Det er ikke noen flere i salen som har noen... Dere som sitter med problemene. Jeg jobber med nyfødte, så jeg er ikke så veldig sikker. De blir nødvendig. Ja? Det er ikke en masse. Jeg bare lurer om du stilte et vanskelig spørsmål. Ja. Fordi vi, og jeg hører at vi ofte sier innvandrerungdom, akkurat som det er likt. Altså, innvandrerungdom er vel også forskjellig. Som er veldig forskjellige også, fordi dere kommer fra så veldig mange forskjellige land. Men vi blir veldig enkle i vår karakterisering. Det er innvandrerungdom. Ja, hva er det? Du selv fortalte jo at du kom inn til din familie, og de var sånn og sånn, og andre familier er annerledes naturligvis. Jeg tror det var jeg holdt opp å generalisere så mye, og jeg lukte det ble et vanske svar. Ja, det ble det. Men da har du kanskje andre tanker om dette selv? Som tydeligvis har reflektert over dette. Er forebyggende arbeid blant alle vanskelige ungdommer det samme uten bakgrunn? Altså, det er vel noe av det som sosialministeren også var inne på, at vi må
vi må med ha en mer skreddersydd tilnærming til problemet. Og da er det selvfølgelig helt galt å snakke om innvandrerungdom og annen ungdom. Men er det allikevel noen problemer som er så spesielle at de da krever annen form for skreddersøm enn det som gjelder for veldig mange andre? Jeg kan ikke svare så direkte på det, men jeg jobber på familiekontor, og jeg har da kontakt med... Du kan få lov med mikrofonen her. Folk fra mange forskjellige land. Jeg har kontakt fra mange i Norge, Oslo og ellers mange. Jeg har kontakt med mange forskjellige land. Så for meg, tenker jeg, er at det viktigste er at jeg må lære meg mer og vite hvordan er det man lever i disse landene du kommer fra. Det tror jeg er det viktigste. Og det er ikke, jeg har ikke gjort det nok det. Så det er liksom, man må være, jeg tror man må være forskjellig. Nei, nysgjerrig. Og på sin forskjellighet. Det er i hvert fall veldig viktig. Det er ikke noe mer svar på det, altså. Du trakk inn et poeng som jeg la merke til, som du nevnte spesielt. Og det var språkproblemer. Du sa at du selv hadde gått, det var det 2 år på introduksjonsklasse? Innføringsklasse, ja. Og du sa noe at stort sett så var språkopplæringen for ungdommene ofte litt for dårlig. Og jeg vil jo tro at hvis man ikke mestrer liksom språket ordentlig, så får man også problemer i det sosiale liv, kanskje ikke minst med tanke på integrering, og at det kan være et viktig punkt. Er det faktisk et punkt som er så viktig at det bør man gjøre noe med? At man bør ha en vesentlig bedre språkopplæring av de som kommer til landet og ikke kan norsk fra før? Ikke minst kanskje fordi foreldrene ofte ikke lærer språket på samme måten? Nei, de gjør ikke det. Så det ville du gjerne prioritere, bedre språkopplæring. Kommentar der borte? Jeg bare tillater meg å stille noen spørsmål. Jeg er i en utdanningssituasjon selv, driver å ta videreutdanning til å bli helsesøster. Og vi skal da drive og lære om hvordan vi skal drive forebyggende helsearbeid, blant både barn og ungdom. Jeg var og hørte et veldig bra foredrag av ei som jobber med flyktningungdom i Bærum for et par uker siden, helsesøster. Og hun pratet på at i Norge når vi skal planlegge hvordan vi skal gjøre ting, så er vi veldig opptatt av hva vi har i ryggsekken vår fra før. Det man kanskje også tenker på i forhold til innvandrere eller flyktninger. En ting er at det er overhodet ikke det samme å være en flyktning eller en innvandrer, fordi de kommer fra veldig mange forskjellige land. Det man tenker på, i forhold til å bli nysgjerrig på hvordan man lever der man kommer fra, den kulturen har med seg, men kanskje også hva slags bakgrunn har du derfra du kommer. Altså mange er veldig traumatiserte når de kommer til Norge gjennom mange vonde opplevelser som ligger i forkant av turen for å flytte fra sitt eget land. Og hvis ikke vi er i stand til å ta hånd om det, så tror jeg kanskje mye ligger der i forhold til at frustrasjon blir stor over ikke bli forstått på hva slags opplevelser du har, og at du dermed havner ut på skråplanet i det nye landet. Kanskje? Ja. Er det noen flere som har noen kommentarer til våre to ungdommer her? Hvis ikke, så tar vi en liten strekk før siste. Der har vi en, ja. Høy stemme, det trenger vi på. Ja, jeg klarer sikkert å snakke høyt nok. Jeg er da faktisk en av de som du i elevorganisasjonen søker etter. Jeg er et miljøarbeider på en barne- og ungdomsskole. Jeg har jobbet som jeg i 8 år i Sogn og Fjorden. Det jeg lurer på, det er veldig kjekt at du stiller spørsmål. Vi var den første kommunen i Sogn og Fjorden som startet med dette. Det er et konkret, enkelt spørsmål, det er sikkert vanskelig å svare på. Hvordan ser elever på at problemelever i skolen blir spesialbehandlet eller forskjellsbehandlet? Hvordan ser den totale massen av elever på det? På hvilken måte?
For de blir jo forskjellsbehandlet både i en klasseromsituasjon, der du gjerne blir sett på som negativ moment, og det kan være positiv moment i forhold til miljøet og sånt. Takk, Eva. Ok. Jeg får virkelig håpe at jeg ikke synes at det er hyggelig med forskjellsbehandling i en klasseromsituasjon, der du skal måle kunnskap og ikke oppførsel. Men når det er i forhold til miljøarbeider og sånt, så kan du ta det som et eksempel fra et stund tilbake med gutter som gjerne var veldig aktive, og du hadde de med i sløyden. Da de fikk lov å være med sløydlæreren og dele ut målingsbanen og være med og spikre litt mer aktivt enn de andre. For at de var veldig dyktige til akkurat sløyd. Men det var stort sett ingen som satt spørsmålstegn med det. Det var hyggelig for hjelp av folk som faktisk var flinkere enn deg til det. Så jeg tror gjerne det at folk ser problemet. De ser at hvis noen har det en vanskelig klasseromsituasjon, som får lov å være med og arrangere temadager, eller får lov til å være med og sette opp konserter og sånne ting, og får lov til å være med miljøarbeideren og skape et bra skolemiljø, så tror jeg faktisk at folk er så godhjertet at de klarer å innse at dette er en bra ting. Og hvis ikke det, så har de i hvert fall godt av det. Ingen siste kommentarer. Da klapper vi ut disse to.